Hei, god dag. Det er mandag, og jeg er litt sliten, fortsatt sliten, litt mini-depressiv. Bilen er ganske tette, så her går lommetørkleet. Isabel sover nede i barnehagen, og bestefar er på sykehus. I går så fikk jeg beskjed om at han måtte opereres, for han hadde fått koldbrann. Så jeg har planer om å besøke bestefar på sykehus. Men jeg vet ikke om det er så lurt, i og med at jeg er litt sånn småforkjølet. Så jeg får bare se da. Så jeg får ringe Ulo og så høre når besøkstiden er der, og så får vi håpe på det beste. Det gikk heldigvis bra, så han slapp å amputere foten. Ting er jo ganske hektisk da. Jeg har fått søkt de skolene jeg skal søke på, og venter egentlig på å komme inn. Jeg føler at jeg er ganske ubrukelig nå for tiden. Så det skal bli godt å komme inn på skole og få en normal rutine, da. Jeg hadde tenkt å ha et mandagsinnlegg. Jeg tenkte å skrive den litt senere i dag. Jeg vet ikke helt eksakt hva slags tema som jeg hadde tenkt å skrive om. Men hvis ikke jeg skriver om det, så kommer det i hvert fall i morgen. Og så håper jeg at alle sammen har en superflott dag. Så da snakkes vi. Ha det.